Lørdag var det duket for Elvefestivalens egen ungdomsfestival i Drammen, da Elvevill feiret 5-årsjubileum i byparken. Så alle sammen på tre, rop Elvevill 2019. 1, 2, 3! Hva det dere har gjort med området her? Vi har jo bygget det fra scratch. Og da lagde vi den låta som jeg skal spille nå. Den lagde vi sammen. Den heter Hakuna Matata. Vi har fått av scene og dekket inn og pledget inn og pyntet og dekorert. Vi liker og vi har. La meg se deg hoppe opp. La meg se.